Kjære lytter, velkommen tilbake til fotballprat. Stian Johansen mitt navn. Jeg sitter her med Kinni Grevall, mannen som har gledet seg I dag til å fortelle hva han har gjort. Og hva har du gjort I dag, Kinni, på søndag 7. april? Nei, det første jeg må si at vi har spilt jo inn første, eller en Patreon-episode nå rett før vi begynte. Det var ikke første Patreon, hvor, nei, det var en Patreon. Men det var en Patreon-episode hvor jeg tømte meg rett og slett helt ut på Lindqvist og vant 1-0 I dagens første episode. For I Patreon-episoden vår så snakker vi om Daniel Berntsen sin overgang til Glimt. Ja. Og hvordan de raner Junkeren for nok noen summer. Ja. Eller ikke summer, han har amatørkontrakt. Han får, de får ikke noen penger for han. Vi innom Lyn Vålinga, som utsolgt. Snakker om Norge og FIFA-rankingen deres. Vi har fortalt at det en eller annen som har skåret mål I en ny klubb. Men hvem det? Det? Hvis du ikke vet det, så det ditt problem hvis du ikke på Patreon. Mm. Og Martin Ødegaard løfter han Premier League-troféet. Vi var litt innom der også. Ja. Det var litt sånn Norge på kryss og tvers. Og litt, litt overalt, ikke bare I Norge. Og der, Nordmenn på kryss og tvers. Ja, og der fant vi ut at Greval tømte seg. Og men det var ikke det jeg var ute etter. Det var ikke det. Jeg vil gjerne fortelle det andre også. Ja, kjør. Nei, det har vært veldig fint vær og sol. Fuck deg, 10 kilometer, hvor fort løpte du? Ja, riktig. Spontan 10 kilometer I Drammen I dag. Spontan? Ja, så jeg meldte meg på klokka 10 og løp 12:15. Ja. Og da, jeg skulle egentlig under... Var det Drammens karusellen etter? Nei, det det ikke. Men jeg skulle egentlig under 40 minutter, det var målet mitt, men jeg løp inn på 40.01 da. Så, da, var det ikke 42 I sted? Nei, 40.01. Jeg manglet 1 sekund. Ok, 40.01. Vær så snill, men, kjære lytter. Men! Gi oss beskjed hvis vi løper raskere. Ja, og så, men, det skal sies at også lærepengene jeg fikk I dag, det var å være litt ydmyk. Jeg ble fraløpt fra 2 personer uten sko. Oi, du løp barbeint? Løp barbeint, ja. Og en person som var, han må ha vært 10 år. Det var litt sånn at da følte jeg meg litt sånn... Følte du bare ta deg sko og bare si at jeg vet du... Nei, men jeg skjønte... Og der presenterte Lindqvist deg selv. Ja. Ja. For Lindqvist, Kristoffer Lindqvist, lynspilleren vår. Han sitter på andre siden av bordet. Vi må presentere han. Ja, det må vi. Folk ikke så godt kjent med han enda. Nei. Og vi har mistet en mann på veien. Det har ingen av oss nevnt noe om det faktisk. Nei. Jo, en lytter har nevnt det. Ja. Henrik Bredeli falt av lasse. Han en opptatt mann. Ja, han jobber. Og går på skole. Ja, nei, han bare jobber. Ja, ok. Og spiller okay. fotball. Så ja. Han, litt som alle andre I verden. Ja, han, det var litt kjipt, men helt greit at ja. Han ikke ville være med oss lenger. Det opp til han. Han hadde ikke tid, fordi han gjør alt det alle andre gjør I verden. Ingen unnværlig. Fuck deg, Bredeli. men det jo litt det greit å ha med, da. Men Link, Mila di, hva tar du inn på? Mila? Ja. Under 40? Ja, jeg skal greie å være under 40, altså. Bare pissfreger. Jeg skal være på... Tenker jeg skal legge meg på... 36? 36? Herregud! Vet du hva? Jeg utfordrer deg I sommer. Vi ses på løpebanen. Løpebanen? Det kan jeg glemme. Vi kan løpe ute I naturen. Ja, vi starter der, da. Ja, selvfølgelig. Men vi må jo starte et sted, da. Ja, kan vi ikke starte midt på torget? Kan vi ikke løpe rundt fotballbaner, siden dere så går I fotballbaner? Nei. Ja, det, vet du hva, å melde 36, det faktisk... 36-28. Ja, men nå skjønner jeg hvor... 36-28 meldt. Han jo ikke med. Hvor fort det på kilometer? Det dritfort. Vel 3.30. 3.30? Ja. Ja. 3.40, 3.30, 3.40. Ja, når det var korona, så pleide jeg å løpe veldig mye I Drammen. Ja, ja. Og da løper jeg ofte fra Union Brygge. Ja. Og så løper jeg hele veien opp til... Ja, ja. Poenget at du tar ikke, du vinner ikke om meg I sommer. Det Nei, det får vi se på. Dritbra, begge to. Odin, du vant, du ble kåret på Instagram til å vinne fantasy-boka våres, som skrevet av Franco. Og den skal være sendt nå, hvis ikke helt hjem har rotet den bort. Så helt hjem, eller post, det som posten? Helt hjem, vet du hva? Fuck posten. De søper. Nei, de bruker du ikke lenger. Nei, de leverer ikke, men helthjem.no. Det bra folk. Helt til nå da. Nå har vi ikke hentet pakka på noen dager. Ligger på skassa. Så Odin, hvis du ikke får den onsdag torsdag, så gi lyd da. Så sånn det. Vi går over til Eliteserien. Men før vi går over til Eliteserien, så må vi nevne en ting. Som vi nevnte I Patreon også. Vålinga fansen ute og stjerne banner igjen. Og for de som har lyttet til oss ganske lenge, så har de fått med seg at jeg har allerede vært på Vålinga stadion på Intility og mistet en banner. Blitt rana. Og det nå jeg fått. De tok klærne dine nå, gjorde de ikke det? Nei, de gjorde de ikke. Det var det jeg hørte. Du gal eller? Da hadde jeg tisset på meg med vilje for at det skulle skje. Ja, men ja, og det var derfor de kledde på deg igjen, var det ikke det? Nei.
Drittsekk. Da har jeg hørt helt feil historie. Vær så snill, Vålinga-supporter, kom hit, klanen eller hvem enn dere er, Nikaros, Ikaros eller hva det er for noe, og kom og ta han tulling inn der nær, og vise han. Men jo, Raufoss-fans, dere har mistet banneret deres, og dere som lytter og ikke har fått med dere det her, det er rett og slett at Raufoss-fansen hyllet en spiller som har signert ny kontrakt, og som har vært lenge i klubben. Han en legende, husker ikke hva han heter. Keeper det, Nico? Ja, Nico. Og da feiret de foran puben som Vålinga-fansen har fått utdelt. Og det ville ikke han også, så de tok hele banneren. Så da må jeg spørre, er den på samme pub som min kjære Amal Tifo er? Eller er den et annet sted? Oslo Patrick, har du vært ute på vift igjen og stjert banneret? Din sneak. Og Raufoss-fansen som hadde lagd den, bare gå innom på reiseforsikringen og fiksen. De betaler ut, dette er ran. Så det bare til å anmelde. Eller når Vålerenga kom på besøk, så burde vel de fleste klubber bare ha sånn idiotforsikring klart også. Ja, fordi du mener at Vålerenga-fansen er idioter? Nei. Det var det du sa. Nei, du skal ha idiotforsikring. Imot idioter. Jeg synes det er dårlig å si. Jeg synes at Vålerenga-fansen er bra lagklubb. Og jeg synes at Vålerenga-fansen... Ja, det var det vi mente. Jeg synes at Vålerenga-fansen... Idiotforsikring er at du kan gjøre hva du vil, og så få det erstattet. Men er det ikke sykt at Vålerenga-fansen... Vålerenga spiller i Obos nå. Og de drar rundt til Raufoss med over 1000 mann, eller hva enn de var, og varter opp med, tenk på de som spiller for de småklubbene i Obos, som får oppleve det her, ordentlige supportere, som har trøkk hele kampen. Er det ikke, burde ikke de få en liten kickback av de småklubbene de besøker? Link, hvis du hadde dratt rundt og heia på Lyn overalt, skulle ikke du fått det? Det er bra for de andre klubbene som vi ser til i Obos, hvert år, sånn som ja. Raufoss, at de får litt, men de opplevde jo med brand nå. Men Vålinga burde bare være i Obos da, og bare sikre litt stemning der? Ja, egentlig. Tenk hvis du får Vålinga opp med Fredrikstad overlever og brand overlever. Det blir mange kamper med trykk på. Det blir... Veldig mange som er tvilsomme på at faktisk Vålinga går rett opp, ass. Det er ikke noe selvfølge, Aldri selvfølge i Obos, ass. Da har du bomma i så fall. Stabæk går rett opp. Det er en selvfølge. Det er en selvfølge. Ja. Ja. Bodø-Glimt er vår første kamp mot Viking. Og der, det var close call. Salvesen besøkte gamle klubben, og han varta opp noen, han fyrte litt. Men uheldigvis ikke mål, som Salvesen vant. Fyrte på feil sted da. Ja, men 1-0 til Glimt. Viser Link fansen, nei, Viking her, at de blir å regne med guldstriden i år? Jeg synes det står godt imot oppe i Bodø. Men skal jeg være helt ærlig, så tror jeg ikke vi hadde sett den beste utgaven av Glimt enda. Så jeg tror faktisk at Viking, jeg tror vi ser dem oppe, ikke guldstriden, men jeg tror vi ser dem oppe høyere enn vi har forventet, men... Men, de er jo på topp 4. Ja, nå ja. Men, nei, men sånn, vi har vel det på topp 4? Ja, vi har i hvert fall på topp 6, ja. Ja, men det er lenge inn av den her, men... Jo, men for meg så er Viking et... Det er et dårlig lag. Det er et solid lag. Ja, ja. Kan Tynsdal ødelegge? Ja, men det snakket vi jo litt om sist også. Ja. At vi synes at de nok en gang så leverer de en bra kamp. Jo, men de har ikke, det beste jeg synes med Viking, det er midtbanen deres. Jeg synes den er, ja. Den er faktisk på høyde med de beste i Eliteserien. Er den på høyde med Berg og Grønbæk og Evin? Altså, den er ikke mye dårligere. Og Berg, Evin og Grønbæk, det er en bedre midtbane enn Eliteserien. Altså, ja, ja. En elitserienivå. Jeg er Europa League midtbanen. Dette er jo, ja, ikke sant? Så alle disse spillerne her kunne vært i utlandet, men de er i Glimt. Ja. Så jeg tenker sånn, jeg tenker nesten det samme om Viking. Ja. Så det er litt sånn kult da, vi begynner å, altså, elitserien begynner å få spillere som blir i elitserien, selv om de er... Ja, Bodø-Glimt sørger for at profilene blir. Ja, altså, det er spillere som burde egentlig dratt, altså hadde dette vært noen år tilbake, spillerne hadde dratt for lengst. Det er litt sånn Rosenborg-tendenser igjen. Ja, for mye mindre summer. Spillerne hadde dratt for lengst, ja. For mye mindre summer. Mens nå er det mer sånn, nei, vi venter på liksom et
ekstra stort hopp da, ja. Som han Sivert Mansverk som var i Molde. Ja, som dro til Ajax. Rett til Ajax. Men det litt også fordi, du må jo ha noe med hvor mange folk som kommer og ser, altså billettinntektene må jo øke på de fleste steder, og klubbene får generelt mer penger til å betale spillerne til å... Det virker som det fotballferie. Ja, det virker litt sånn. At det liksom, og du får mye mer betalt for spillerne du selger også. Ja, men jeg føler også at når litt sånn... Når, altså, når kvaliteten blir sånn også, da, da litt som dere sier da, folk kommer på kamp, mm. og det blir kulere på kamp, og du har liksom lyst til å, hei, vi drar og ser på kamp i dag, fordi jo, hvem spiller? Jo, nei, det liksom, det gutta som drar til utlandet hvert øyeblikk da. Men Patrick Berg reagerte litt på, og noen andre reagerte litt på at vikingkeeper Patrick Gunnarsson drøyde noe jævlig, to medisintilsyn. Medisinske tilsyn ja, det bare fake Det sammen 4 minutter ja, ja, det bare fake Uten tvil det bare fake Ja, men det urettferdig? Det har alltid vært sånn men faktisk Det først nå jeg har tenkt Jeg har alltid tenkt at det alltid har vært sånn Men nå tenker jeg sånn at egentlig Så burde faktisk Dette noe man burde ta tak i ja, men, sånn, Og da snakker jeg om sånn Det burde komme noe fra Øverste hold som gjør at, vet du hva Vi kan ikke liksom tillate at folk legger seg ned og småskadet ja. Så mange ganger i løpet av kampen. Men det stoppet skjerm? Ja, så, at du, liksom de håndball, jo, ja, men, hva da? Stoppet skjerm? At de burde stoppe klokka liksom? At du stopper tida? Oi, den engelsken her jo ja, det sier du burde sende rett på engelsk kurs. Ja. Dette her er tredjeklassenivå altså. Om ikke kindergarten? Men, ja. Men helt ærlig Kindergarten Det var jævlig bra Det likte jeg begge faktisk Fuck off Ja, det er ikke det Ja, det der var det Men god. Helt ærlig vi hadde dommermøte her for litt siden Og da Vi har jo sagt at de skal ta tak i For de lager som tar lange innkast De bruker lang tid? Hvis du, ja Det mange lag som tar lange innkast Som bruker lang tid på setup Hamkam og Fredrikstad for eksempel Ja, for ja. De flytter opp Fredrikstad, som en corner Fredrikstad for eksempel i dag De fikk gult kort etter 30 minutter inn i kampen på at han liksom han slapp ballen og liksom spurte om hvor jeg honker det så tørker ballen og så kom dommerne rett bort det greit ja, men skal ja. Det ikke det ikke men, lov til å ta lang innkast da? Jo, men det jo mange lag bruker 1,5 minutter på å ta et innkast kom an det det samme det helt ærlig når keeperen gjør sånne ting og det begynner å skje 2-3 ganger dommeren burde ta tak i det og si hei Men, men keeperen jo fredag, hva skal du gjøre? Men, keeperen, hvis han gjør skadet, så han skadet. Men det burde være en greie om at, vet du hva? Det burde være en greie om at du maks kan legge deg ned. Som keeper? Eller som Nei, hvem som helst? Som hvem som helst, altså laget ditt. Ja. Enten eller det må bli byttet ut. Ja, og så ja. Hvis det, laget ditt har ligget nede, altså, og det er sånn, det, er sykt, det har vært en syk regel, men hvis det, du har 7 spillere som har ligget nede i over 1 minutt, Da burde det være sånn at, ok, neste spiller som ligger nede, du må ut. Ja, det er... Var det ikke Mourinho som fant ut av... fordi det er mange trenere som leser regelboka, og Mourinho fant ut at hvis 2 stoppere ligger nede eller noe sånt nå, så kan du ikke ta dem ut. Ja, det er riktig. De får tilsyn på banen. Mm. Ja. Så det jo mange sånne hacks som du kan gjøre som trener. Ja, ja. Sånn som med keeperen. Keeperen jo fredag. Hva skal du gjøre? Du kan ikke bytte ut keeperen. Du kan bytte ut keeperen, men du gjør det sjeldent. Ja, men hva med den her da? Hvis keeperen din får medisinsk tilsyn en gang, er det greit. Andre gangen, så må han faktisk bytte plass med reservekeeperen til han frisk nok til å spille igjen. Nei, altså... Noe sånt, ja. Men det burde i hvert fall det burde komme en regel mot den drøyingen, fordi flere og flere klubber begynner å bruke det, og det er greit. Du kan godt legge til minuttene. Men kampen blir helt annerledes. Ja, du vet at hei, når det 2 minutter igjen, så reagerer du helt annerledes enn om men kampen har Men hva hvis man bare stopper tida da? Ja, men det det du gjør da når du legger til. Det jo egentlig det du gjør. Det blir ikke riktig. Det blir aldri riktig, men det har blitt bedre på Men hvis du stopper, ja, tilleggstid helt vil nå, etter at VAR kom inn. Ja, ja, men det er bra. Det er bra. For de lager som faktisk vil trille kule. Ja. Eller vinne da. Eller vinne. Men du ligger under, så det liksom... Men det sånn... Det burde komme greie. De har kommet nå. Løsningen de kom med var egentlig at vi legger til ekstremt mye tid. Du ser i Premier League for eksempel. Ja. Nå det sånn, før tilleggstiden var 3 minutter. Tilleggstiden nå, det har gått opp til sånn 12 minutter ja, og 9 minutter og sånn. Og det sånn, hvis du får 7 minutter tillegg nå da, så det sånn, det vanlig. Ja, det vanlig. Men det helt greit. Ja, ja, ja. Men jeg tenker uansett at... Men hva tenker vi om Bodø sin prestasjon her...
Altså de vinner jo 1-0. Ja, ja, de gjør jobben sin da, og de møter faktisk et tøft lag da. Ja, de gjør det. Altså det er tøft å møte Viking, men ja, men ja, jeg er enig, de har ikke helt knekt det er jo egentlig spillet sitt. Jeg så Kjetil Knutsen ja. Var ute og sa at at han var litt skuffet over at de ikke bruker lang nok tid med ballen i angrepet sine. Ja, og så er de er jo et lag som er vant til å de har vært vant til å score 4-5 mål. Ja. Altså ja. Nesten hver kamp, eller i hvert fall 3 da. Nå er det ikke i nærheten av det. Men Kasper Høga hadde en kjempesjanse. Ja. Ja, han kommer da. Han kommer. Skal bare komme i form. Ja, han spilte ikke fra start så. Nei, han spilte, nei, spilte en 15 minutter, og det gjorde ja. Han forrige kamp også. Han, du ser bare at han kommer til å komme. Ja. Nei, jeg synes dette er en sånn godkjent kamp av, av Glimt, ja. Men de som imponerer mest er egentlig det er Viking. Ja. Og da kan vi si at vi, har, vi regner med de litt høyt oppe i år, og at det ja, gjelder. Ja. Eller at det kommer noen kollapser. Ser faktisk at Viking har vært litt på utkikk etter litt forsterkninger også. Ja, faktisk. Så de kommer til, og de har allerede, en, de har ikke noe dårlig tropp nå heller, men det er bare det at en klubb begynner å se seg om etter spillere også, da sier noe om Vikinga. Ja. Kristiansund, Hamkam, Linkvist. Kristiansund, Hamkam? Nei, unnskyld, wow, det er, jeg leser her, det er derfor. Ja. Kristiansund, Koffa, 1-1. Ja. 1-1. Og her er det 2 som var sikret nedrykk ifølge mange. Ja. Og ingen av dem har tapt den da. Helt ærlig, det var en helt 2 runder og ingen har tapt. Nei. Deilig. Ja, det altså, jeg har tippet Koffa på 8. plass, og de ligger bakpå i forhold til din statistikk. Nei, de ligger ikke bakpå, men jeg tror de noen lag som går gjennom og ser de som skal møte Koffa, går gjennom de to kampene og ser at det faktisk er et lag som har faktisk noe i Eliteserien å gjøre. Koffa? Ja. Ja, ja. Nå møtte de et Obos-lag da. Ja, ja, men jeg snakker om sånn måten de spiller på, liksom at de, ja. De er så kjære det ikke da. Ja, det er kult, kult fotball som ja. Spilles. Altså. Men det var ikke noe ekstrem kamp av noen av lagene. Det var mye frem og tilbake. En del ballemiss og ja, på enkle ting. Men Kristiansund får en helt lattelig straffe til min mening. Og Koffa burde hatt en i andre veien. Men, men Torgeir Gjertsen, enda en spiller som har blitt kjørt av Kristiansund. Ja. Han får blomst. Takk for alt. Ågangsvinduet er stengt. Hva gjør han? Han er ikke gammel. Vel 32? 31, 32. Ja, 31-32. Hvor spiller han? Nå er det bare Bossmann, da. Ja, da spiller han vel ingen steder. Og han er ikke fra Kristiansund. Han er trønder. Ja, han er trønder. Så hva tenker du? Du har jo sikkert spilt med han. Jeg har spilt litt med han. For meg så er det altså, nå skal jeg ikke si noe. Kristiansund slo Kristiansund slo jo Lillestrøm på bortebane. Ja, ja. Så man kan forferdelig av Lillestrøm. Ja, men Amundskiri rydder opp. Og han vil ha på sin måte, virker det som. Ja, men og han kaster ut alt og ingenting. Jeg hadde signert Gjertsen. I hvert fall for et år. Ja. Rutine. På grunn av rutine, rett og slett. Men hvor tror du han havner? Det ikke godt å si. Han har sikkert litt ting utenfor fotballen som han holder på med. Så jeg ikke sikkert vi ser han på fotballbanen. Investere pengene fra Polen. Ja. Men det er tidlig å legge opp, da. Ja, jeg føler liksom at det er veldig få som gjør som Espen Ruud og ja, det er ikke så mange aldri blir gammel. Men 31 liksom, det, du skal jo ha noen år til. Ja, men ja, kommer helt an på. Men kunstgress tærer mer på kroppen ja, enn ja, en sånn som 100%. Før. Altså. Før var det mye mer gress og mye mer lettere å, ja. Føler jeg, å holde ut, men nå er det sånn jeg blir faktisk mer og mer imponert over de som klarer å spille på kunstgress og holde ut. Men, holde ut, altså. Ja, i hvert fall det virker som kanskje de som har vært igjennom noen operasjoner også, kanskje kjenner det mer på kroppen etter det, hvor mye dette faktisk ødelegger kroppen, altså. Det sies jo at hvis du tar bildet av hoftene før, altså etter en fotballkarriere, så er hoftene helt deformert etter å ha spilt på kunstgress i 15 år. Og fortsatt så lager de bare kunstgress i Norge og lar alle ungene løpe rundt på det og holde på. Ja, det er jo helt sjukt da. Men, ja. Det er jo en annen ting med i Norge at man har Nederland så prøvde jo, var de på vei til å innføre kunstgress. Ja. Men de kutta det ut fordi at det men kan jeg spørre deg om noe? Ja. Som med Kristiansund Koffa. Ja.
Hvem mener du den viktigste spilleren i Koffa? I Koffa? Ja. Robin Rask. Ja. Han dikterer, i dag også så dikterer han mye av det sjanse som blir skapt. Dikteres. Det corneren som, han legger corneren som blir mål? Ja, ja, ja. Men det på en retur hoset der. Ja, men egentlig, jeg har Robin Rask på fantasy, ja. Så han burde få assist der, synes jeg. Ja, det ble klarert, så du får ikke assist der, altså. Dette men, vanlige regler, liksom. Ja. Dette klare, men ja, Robin Rask står bak mye av det som skjer, og han styr, du, altså helt ærlig, han på en måte løser mye av pressspillet til motstanderen med bevegelsene sine. Ja, ja. Jeg har sagt det før, det har vært en skandale at gutten ikke har vært i elitserien tidligere. Ja, men som du tenker på at det ikke mange lag som spiller sånn som Koffa gjør i elitserien. Nei, men egentlig, når jeg skjønte hvorfor han ikke har vært i elitserien tidligere, det var egentlig når vi hadde han som gjest, og han fortalte meg om sykdommene sine. Ja, ja, da tenkte jeg, ok, det er nok til at klubbet tenker at, vet du hva, vi... Ja, ja, 100%. Vi går ikke foran her, han er ikke... Men ja, jeg er også hoset også i dag, han var jo, vi sier han var banens beste, kanskje. Skaper mye, og er alltid farlig. Men det som er at det er tidlig da, og ja, ja. Koffa har ikke begynt å dra på seg noen nei. Skader og... Det har de ikke. Nei. Men du ser jo også at de har... De har noe der å gjøre. De har noe der å gjøre, og de har for eksempel i dag så startet de med han en dag de hentet fra Åsane, ja. Og spis. Ja. Og så har de jo Njaye, de har Nunes som kom inn på i dag, Sverre kom inn på. Så de har jo noen også spennende spilletyper som kan komme inn og bidra positivt. Ja, ja, men det er jo... Jeg tenker i hvert fall sånn som med Koffa da. Når jeg ser Koffa nå, så tenker jeg, når jeg ser de lagene under dem på tabellen, tenker jeg, hei, dette er lag som ikke skal ligge under dere på tabellen, ja. Sånn... Når man begynner å komme litt utover i sesongen da. Det er ja. Egentlig det jeg mener er Koffa sin 100%. Ikke Koffa som lag, men når jeg ser på de andre lagene, så synes jeg de ser jo hakket farligere ut. Ja. Hamkam hadde besøk av Molde. Ståle Solbakken var på plass på gamle laget, gammelklubben, og sitter på tribunen og koser seg. Selv om den ene tribunen ble stengt på grunn av sikkerhetsmessige årsaker, nye tribunen deres. Det var noe feil der. Jeg vet ikke helt hva det var. Les bare overskriften. Men da vet dere i hvert fall at det passer på tribunen i Hamkam. Og Hamkam, hvor spiller de ikke inn i? Briskeby. Ja, det er... Surprise, motherfucker! Wow! That's real English! Ok, og der er tappen. Ja, jeg hadde den frem til det da. Wow, det her har vi på film. Det er sjukt. Men ja, Molde kommer på besøk. Jeg forventer, som du sa, mot Godse sist. Hva er det de gjorde der? Ja, ja, jo, altså, men her er det noen som, hva skal jeg si, ja, knepper igjen og lukker igjen og nekter å åpne opp, og det står ting foran, og fordi det, ting er parkert, og... Dere meldte at Hamkam skulle være vanskelig å møte. Ja, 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 jeg meldte det. Jeg også meldte det. Gjorde du det? Begge gjorde ja. Det. Ja, ja. Svære jævler, sa dere. Ja, ja, ja. Du, dette egentlig, det er en bra kamp av Hamkam. De gjør alt riktig. Og så er det litt, altså, selvfølgelig... Det er langskutt til slutt. Ja, og selvfølgelig skal et lag som Molde skape sjanser. Det er ikke det. Du skal ha litt flaks når du møter Molde også, men du ser på slutten av kampen. Det er Hamkam som pusher på for... Utligning? For å få scoring, ass. Hva med Molde? Fjoråret var en dårlig start. Nå, 6-6 poeng. Og 5-0. Altså, de gjør jobben. Er det bare å hente Molde-keeper? På fancy? Er det de som skal holde nullen eller det, mest? Det vi må ha med nå er jo altså holde nullen mest. Dette er det laget som har skårt mest mål i elitserien frem til, eller de to kampene her da. Ja. Og de ser jo faktisk, altså her også da, i dag, de kunne gått ut med flere scoringer i dag også. Du har jo Eriksen som holder på å score og senke gammelklubben der. Hva er det som skjer der egentlig? Hvor treig er du, kompis? Drit i det. Wolf Eikrem, hva faen skjer der? Wolf Eikrem? Jeg tenker Eriksen, jeg synes Eriksen sin er verre. Altså, hæ? Eikrem, Wolf Eikrem skyter. Han bare bommer på ballen. Rettur, og så etterpå hopper han ja. Gjennom, det som å hoppe gjennom ballen, men ballen var under. Ja, han bare bommer på ballen, det skjer. Det er helt vilt. Men Eriksen er faktisk det skjer. Eriksen er alene med keeper. En meter. Eriksen er alene med keeper, men blir tatt. Igjen, og så snur han og... Det kan han spiste lasagne før kampen, så den ble litt baktung. Ja, ja, men så... Jo, men så, hvis du i hvert fall skal vende deg om, da, og ikke skal avslutte alene med keeper når du først er der, ja, det er, da tenker jeg, vet du hva, da er det bedre å spille ballen. Jeg tror kanskje han fikk litt sjokk, altså.
Han så opp og så tenkte, å faen, her keeperen. Hva gjør han nå? Det sjukt. Ja, det kan, men det kan hende. Men han kommer I mange sånne, han en løpsmaskin altså. Ja, han krig, ass. Ja, altså, men selv om Molde sliter med angrepsspillere egentlig, fordi det to som skadet. Og nå står det at Fredriksen, man vet ikke når han kommer tilbake. Gudbrandsen? Ja, Gudbrandsen, Fredriksen. Jo, Fredrik Gudbrandsen. Ja. Ja, han ikke ute så lenge. Eller det var det de sa da. Nå sto det muskelskade, uvisst bakedato. Ja, muskelskade, det er jo lyskestrekk. Det muskelskade. Ja, og lyskestrekk pleier ikke å sitte litt ekstra noen ganger. Jo, den kan det, men det hørtes ut som han skulle komme tilbake innen... Det var jo 6 uker, hørtes det som. 6 uker? Wow. Ja, jeg synes det hørtes ut som 3. Det kan bli seit for Molde, selv om det ser som de... Det tar jo I hvert fall 4 til 6 uker, ikke det standard? Ja, ikke hvis du har fått en liten en da. Ja, da det sånn 2 uker. Ja. Men, og pluss, du vet, jeg ser for meg medisinske apparat I Molde, det litt mer... Ja, kvalitet. De har litt andre ting og... De vet hva som skal til. Ja, og det var, jeg mener det var I Godse for noen år tilbake, da kjørte de faktisk sånne PRP-behandlinger og sånt på strekkskader. Ja. Så, og PRP hva? PRP vel at du henter sånne hvite blodceller, de som reparerer... Ja, du skiller blodet. Ja, så skiller du ut de fra blodet ditt, mm. og så setter du inn de der du skadet, og så healer du litt kjappere da. Ja. Men, og I England og sånt gjør de det hele tiden. Ja, ja. Det normalt. Så det kan gå raskt? Det går nok raskere der oppe enn det ville gjort I... Hamkam? Ja, jeg skulle si... Hødd? Ryn? Hødd. Ja. Men Hødd jo naboen til Molde, så de har sikkert kontakt med. Ja, mulig. Men da, Molde, vi kan regne med I år, mange år, det de som skal levere... Det der man skal ha flest angrepsspillere? Hvorfor finnes det kanskje? Ja, men det er så fordelt. Målene deres så det kommer så Ja, fordi det liksom 4 skisskamp, og så det 1 mot Hamkam, men dere sa Hamkam skulle være vrange. Ja, ja, men de er tøffe, men de krigere, og de kommer til å kjempe inn, de kjemper til siste minutt, og det tror jeg de kommer til å gjøre I hele år. Moses Mava passer jo perfekt inn I Hamkam. Det det vi har meldt. Det faktisk... Så de som hører på den podcasten her burde jo vite det. Ja, men det sånn... Han har ikke helt fått det til I elitserien I de andre klubbene han har vært. Han spilte I Godse, ja, fikk han ikke det til, synes jeg. Jo, I starten, og så dabba det jo litt av. Ja, ja. Altså, ja. Du må gjerne få det til... altså, han hadde jo ikke en bra sesong I Godse. Vi går til Sarpsborg, Odd. Ja. Og der får Odd med seg alt, og det ingen andre enn unggutten. Tevelde. Faen helt Tevelde. 17 år, jeg ble satt ut. Jeg visste at han var ung, men 17, jeg måtte sjekke. Og dobbeltsjekke, Link lo av meg I sted når jeg sa det. Ja vel, han jo... Det var han vi sa watch out for. Nei, jeg lo at han ikke visste hvor gammel han var. Ja, sånn, ja. Men det var med Andre Hansen. Kom hjem, redde straffe. Nei, skal vi snakke om første straffespark Jo Inge får? Ja. Det straffe? Ja. Det helt idiotisk. Jeg skjønner ikke hvordan du som midtstopper kan I det hele tatt vurdere å komme I en sånn situasjon. Helt ærlig, jeg 100% enig med deg. Hva du driver med? Som forsvarsspiller? ja, det sånne ting som du ikke bare mister. Det sånne ting som du ikke bare mister plassen din for. Det sånne ting som gjør at treneren din fryser deg ut. Sånn. Du har 1-0 på bortebane. Eller 0-1. Ja, ja. Og så er det det du gjør, liksom? Hva hadde du gjort hvis du hadde vært trener, Kini? Jeg tror... Hadde han sittet på benken, eller sittet på tribunen neste kamp? Nå er han heldig. Fordi André Hansen redda. Det faktisk med på å sørge for at han har muligheten fremover. Ja. Og det verste av alt, jeg har han på fantasy-laget mitt. Hansen? Nei, han stopperen. Ja. Og jeg tenkte bare, idiot. Ja, jeg tenkte idiot. Liksom, dette er det første du lærer, liksom. Får han minuspoeng på fantasy for å lage straffe? Fikk gult kort. Ikke minuspoeng, men fikk gult kort. Men rutinert av Jo Inge Berge, da. Ja, ja. Og skaffe den straffa. Altså, Jo Inge Berge, han vet jo akkurat hva han gjør. Ja, ja. Det er rutine. Det er egentlig derfor de putter han innpå, for å få til disse tingene her, da. Blant annet. Og det sånn... Hvertfall når du trenger en scoring. Ja, ja. Og jeg tenker liksom, hvor dum du som midtstopper?
som går på det når du leder 1-0, og det igjen 15 minutter igjen av kampen. Ja, det... Men nok en gang, det dumt å ta straffa hvis du har laget den selv? Ja, men de har full kontroll. De har full kontroll. Men det dumt å lage straffa? Nei, ta straffa hvis du lager den selv? Du, det har vært en sånn greie jeg aldri har skjønt, men det har alltid vært sånn at hvis du blir tatt selv, så skal du aldri ta straffa. Ja. Men jeg har aldri skjønt hvorfor. Ja, men det er noe statistikk. Ja, du ser det nå da. Ja, men det er noe statistikk på at... Ja, at det er... Det er ikke bra. Ja, men er det noe sånn mentalt, eller er det liksom... Det er sikkert ført statistikk på det, 100%. Ja, det er ført statistikk på det. Det er det samme som hvis du vinner vindkast, og du velger om du vil ta straffe først eller sist, på din straffesparkkonkurranse. Ja, det er det jo alltid det laget som tar første straffe som vinner, som regel. I de fleste tilfellene. Ja, ja, og, men ja, litt det samme sikkert med og hvis du blir felt da. Men det hvorfor, mange, det aner jeg ikke. Ja, jeg husker faktisk at det mange lag som når steder har spilt, så har det vært alltid ofte sånn at du tar straffe, men så har det også blitt lagt opp til at hvis du blir taklet, da det ikke du, selv om du første straffeskytter, hvis det du som blir taklet, så skal ikke du ta straffa. Da er det straffeskytter nummer to. Og Jo Inge Berge burde ikke ta straffe her. Er det nei, altså det, jeg føler ikke den regelen, men hvis det statistikk følt på det sånn, så tenker jeg... Du får det svart på hvitt her. Han tok straffa han lagde. Ja, men du kan bombe på straffa også. Kanskje jeg har det. Dere er så diplomatiske noen ganger. Ja, men hvis statistikken tilsier at den som blir tatt ikke tar straffe. La oss. Men vet du hva jeg mener? Skal jeg helt ærlig hva jeg mener? Egentlig ikke, men selv. Jo, jeg mener at en spiller som skal ta straffe i løpet av kampen, det skal være en spiller som starter kampen. Enig. Ikke innbytterpulsen? Aldri. Aldri. Hvis du kommer inn som innbytter, så skal du aldri ta straffe. Vet du hva jeg mener? At keeperen burde ta straffe. For han må score, eller så må han løpe som faen tilbake. Ja. Så da må 100% mål? Ja. Det blir strekt, det. Det blir det. La oss gå til gutta mine, da. Kittolano, Len Olsen. Er det gutta dine? Mine fancy gutter. Er det? Ja. Det er jo mine også. Nei. Jo. Selv sagt, hvem er det som ikke har de på laget? Vi satt jo og meldte det her etter at Gullbrandsen ble skadet forrige runde. Jeg sa, Fredrik er ferdig, gjør vi nå? Hvem putter vi inn? Thomas Lene ble det meldt. Jeg sa, faen, jeg hentet Len Olsen, jeg allerede hentet han, på grunn av at jeg var redd for han skulle øke men pris. Men du var for opptatt av å kritisere Lillestrøm etter første runde? Nei, du, jeg har jo dobbelt Lillestrøm. Bare bakover. Ja, de holdt null da. Det er poeng da. Ja. Det er poeng, men har du ikke fått med deg at Kittolano... Du skrøyte at Kittolano har gått hit da. Kittolano er årets signering. Ja. Jeg står tenk fortsatt si det. For det. Årets signering, to forsvarsspillere fra Lillestrøm. Jeg står fortsatt for at Kittolano er årets signering. Klassespiller. Vi meldte jo det her etter... Fordi Lillestrøm hadde jo ganske mange sjanser mot Kristiansund hjemme. Ja. Og vi meldte jo at vi kommer til å se mer av den... Vi kommer til å se mer av den Lene Olsen og Kitto det samarbeidet. Og det er jo akkurat det vi ser. Det er begge har assist i hverandre. Så det er jo så meldt. Altså Lene har assist til Kitto, og Kitto har assist til Lene. Nei. Jo. Det er Uba Charles som har assist til Lene. Er det? Ja. Kitto, det er men Lene bare Olsen. Fordi det er Lene Olsen er dobbelt. Ja. Men ikke... Ellers. Ja, jeg trodde du så det som... Bare fordi de... Du hadde skrevet begge farger, mine fantasy-spillet. Det er notatene Stian som kjører hodet mitt her. Men det er jeg som gjør leksa mi. Jeg er jo den som skal holde orden her. Her er mine notater til meg. Du gjør dine egne lekser. Åja, sorry. Ja. Jeg trodde det var sånn på sko. Dette var Uba. Dette var du, det her dette sa du til meg. Det her har jeg bare på skjerm, sånn at du også skal få lov til å ha et innblikk i min... Organiserte hverdag. Ja, men da beklager jeg til alle seerne som hørte på og måtte høre den feil. Det tar jeg på min kappe. Det er mye bedre å ta en sånn feil enn å snakke engelsk. Tape en mil mot et 10 kilometer mot barbeinte folk. Ja, det er noe annet. Og du vet at Drammen har ikke... Jeg må en ting som du sa, og det er at Drammen har ikke tatt og endret feil gaten heller. De gutta som løp barbeint løp på grus. Nei, de løp fordi vi løp på veien, hovedveien. Eller jo, altså bilvei da. Hovedvei blir feil. Ja. Men Kittolano, målet ditt, det var beste skuddfintet jeg har sett hele mitt liv. Det sleivesparket der, i mål. Jeg må si Kittolano, hvis du var ute på det, jævlig smart. Men altså Lillestrøm, eller... Jeg,
for meg, den kampen her, jeg synes det veldig vanskelig, for jeg vet ikke om jeg skal skryte av Lillestrøm, eller om jeg skal si, vet du hva, det sjokkerende det Haugesund leverer. Ja, men vi har jo alltid meldt Haugesund I bånd, og vi ser jo, og Haugesund som vi også har snakket om, at Haugesund en tøff bortebane å spille på. Ja, ja, men for Lillestrøm det passer perfekt. Ja, det har vi også sagt. Så at de kommer til Haugesund og skårer, det jeg ikke så overrasket over. Nei, nei, nei. 100% jeg enig med deg at jeg tror ikke at Haugesund skulle holde nullen, men nå tror de liksom at de skal spille Barcelona-fotball der oppe. Og det sånn, hei, det helt, dere det spiller på dere. De spiller på seg masse brudd. Og det sånn, og så tenker jeg, hei, dere ser jo helt, dere ser helt ufarlig ut. Altså, skaper rett og slett ingenting. Ja, dere triller ball I forsvar. Jeg har fått sånn, jeg har fått mye mer sansen for lag som bare skyter ballen opp. Sånn som skåringen til Lillestrøm? Ja, men du bare skyter ballen, men du skaper noe da. Ja, ja. Altså, det faktisk ikke så vanskelig. Nei. Men hvis du setter 5 spillere bak I forsvar, og du står og slår noen passninger ja. Der, hei, det kan alle gjøre. Ja, da kan du like godt spille en annen liga. Ja, ja, ja. Men faktisk så jeg ble litt altså nå høres det sånn helt sånn bingo ut da fordi de var jo helt skandale I første runde ja. Men Lillestrøm var bunnsolide I bortekampen her men og en som lovte der var Lundemo. Han lovte rett ut at vi slår tilbake etter tapet sist. Han sa det? Ja, 3 dager før kamp sa han vi slår tilbake. Ferdig. Så enkelt. Man of his word. 100%. Han har faktisk også han har høyt nivå inne når han han skulle ikke vært I Eliteserien. Det har vi snakket om før. Ja, nei han skulle faktisk ikke det. Jeg usikker på om han har vært I utlandet faktisk. Det har han vært. Det, jeg tror faktisk ikke han har vært altså. Jo, han har vært I utlandet. Har han det? Ja, han har vært utlandet. I utlandet. Men han faktisk han det en spiller du kan si hadde fått mye mer ut av karrieren sin. Han var I Hellas. Hvis han ikke hadde vært, ja, hvis han ikke hadde vært så skadeplaget som han har vært. I Kypros. Han var I Kypros. Ja. Det en spiller som har et sinnssykt høyt nivå inne, men har vært utsatt for skader, som har ført til at han ikke fått maks ut da. Men det jo helt sykt at Lillestrøm, de har ikke dårlig stall nå, selv om de mangler en, hvis de får Len Olsen til å fungere med de han har rundt seg. Og Lindqvist, som han sa, meldte jo det, at Kittolano og Len Olsen. Det en kombinasjon vi kommer til å se flere ganger. Og det så vi I dag. Ja. Og så har du en spennende Skogvold med litt X-faktor som kan dra... Ja, jeg føler liksom ikke at han har kommet helt I gang I sånn... Nei, men jeg tror ja, men han alltid, som du sier da, han litt sånn urommoment, ja. Og det alt... Selv om han ikke får målpoeng, Nei. Så han med på å skape ting, og ja. Det skjer ting rundt han. Så var det deilig å se Charles på sin offensive bidrag I dag? Han har jeg på fantasy, vet du. Du har han, du? Ja, jeg var jo litt sånn, stod mellom han og Garnås. Ja, men han jo ikke noe, han jo ikke noe mann å ikke ha på fantasy. Han, altså, Garnås skåret sist, og nå Charles som sist. Ja, så det litt sånn, de vel likt sånn sett ja. Til nå da. Men, nei, de har, Lillestrøm har faktisk, men det føler jeg som jeg tenker om Lillestrøm. De har sånne spillere som, ja, Ibrahimai, Åsen, Lundemo, altså de har mye bra spillere, ja. men det nok til å være topp 3? De burde hente... Nei. Jeg synes ikke det Lillestrøm-laget her topp 3, jeg synes det noe som mangler, men... Men hva mangler? En goalgetter? Det har de egentlig I Olsen da. Men ja, men du har sagt det sist at de solgte... Solte han som skulle levere ja, mest. Ja, han fikk jo dem opp. Det var en spiller som fikk dem akkurat om, så var det en spiller som fikk dem opp på topp 3 da. Men jeg vet ikke. Jeg bare føler liksom at de akkurat ikke bra nok til å være der oppe. Ja. La oss dra til Drammen. Ikke bare var det 10 kilometer I Drammen I dag. Det var fotballkamp. Godset tok mot Rosenborg. Og der har vi en islending. Som får servering av Stengel. Og artist. Ja, faktisk. Er han det? Han artist, da. Artist? Ja. Hva han driver med? Noe med sang? Nei, altså, artist, altså, hvis han artist, så... artist, det betyr ikke at du synger, nei. Artist er artist. Broiler synger ikke. Ja, ok. Han gjør jo det. 100% ikke.
Broiler? Ja, men de, er de kalles jo musikkartist. Eller er jeg helt ute og sykler? Ja, men Logi, ja. Logi da, det er artisten i... Kan liksom ikke kalles artist i Elitserien. Det er jo Stengel som er artisten. Ja. På, i hvert fall på den scoringen her. Serverer jo Logi på bakerste. Ja. Og... Fin scoring. Ja, ja, helt synssyk scoring på halvvolley med innsida av foten av Logi. Og, men er det fortjent at Godse vinner 1-0 i dag? Men, nei. En artist er en person som er utøvende i sin opptreden. En sirkusforestilling, varierforestilling eller lignende arrangementer I underholdningsbransjen. Riktig. Så hold kjeft, må ikke synge. Nei. Takk. Må ikke synge, ja, greit. Tilbake til Godse. Ja. Ja. Det fortjent at de vinner 1-0 i dag? Det ble jo sagt at det var et lite rann. Det bingo-match. Altså det to lag som jeg tenker skaper veldig... Altså det ikke... De skaper ikke veldig mye. Og det mye av det de skaper føler jeg kommer sånn... Det veldig mye sånn dødballpreget og... nei, det sånn jeg tenker at jeg ble faktisk ikke imponert av noen av lagene. Det som imponerte meg mest, det sånn... Godse bare fortsetter der de var I fjor. Med... Hvis vi skårer det første målet, så vinner vi. Så det vanskelig å score mål på Godse, hvis de leder 1-0. Mens, nå det... mens sånn som I Molde da, når de kommer opp dit, da skjønner du at hei, det, hvis det går litt fort rundt I stopperne for Godse, så det... Men hvordan kunne du si at det var litt fortjent? Når du, vi ser på sammendragene også, og du ser... alle sjansene Rosenborg leverer. De har jo, de var jo inne I femmeteren til Strømsgodse. Altså I første gang så det jo... Tallige ganger. I første gang så det jo Rosenborg som styrer matchen, og Ole Selnes styrer det meste ut på der. Og Godse kommer liksom aldri ut av den, liksom den ramma som vi snakket om tidligere, at de blir litt baktunge. Mm. Og sliter med å etablere... Og skape sjanser når de først får ballen på Rosenborg sin halvdel. Ja, ja. Og det liksom sånn, det litt sånn gjentagende greie for Godse. Og jeg tror ikke det, altså... De skårer jo et sånt, Logi skårer et synssykt mål, men Valsvik jo kanskje mannens kamp. Jeg vet ikke hvor mange skudd han blokker I dag. Ja, det han. Kampen, kampets mann. Ja, mann. Ja, var det jeg sa. Takk. Var det jeg sa? Mannskamp. Ja, det samme, bare bytta på ordet, det ikke så mye å si. Nei, dere tar meg for ting, jeg skal arrestere alt nå. Det har det ingenting å si å bytte på ord. Ja, men, det jo ren setningsoppbygging. Ja, men helt ærlig, Valsvik var en stor mann I forsvaret I dag. Ja, men det synes jeg litt sånn, altså... Som han var forrige sesong. Ja, ja. Men det det som problemet her. De ser ut som det laget de var. I fjor. Og problemet at... Men Fadja... Det en ung gutt med spennende ferdigheter. Ja, men jeg vil ha Godse som lag. Altså, hadde jeg vært angrepsspiller i Godse, så hadde jeg vært misfornøyd. Jeg hadde vært misfornøyd med at, hei, det var flere ganger jeg ser, for eksempel, Vilsvik har ballen på siden. Helt ærlig, de legger inn. Det én spiller der. Ja, det én spiller der. Uansett når de skaper ting, det bare én spiller der, og vet du hva? Det helt umulig for Melkersen. Og holde på med han Krigen har to-tre spillere rundt seg og det han den eneste som der ja. Det alt for lang vei opp til du må bygge opp angrepene sine litt bedre ja, men jeg skjønner ikke de får ikke med altså, og det mange som spiller den formasjonen som Godse spiller med tre bak og det gjør lag som altså, Molde spiller også med tre bak og det mange de lagene som spiller med tre bak men de kommer seg frem opp på banen ja. Godse føler jeg blir litt sånn nå vant de men jeg har lyst til å se Godse spille litt mer skape litt mer da og, I hvert fall på Marienlyst ja, og de møter jo altså, de møter jo et lag som ja, de møter et middels eliteserielag I dag som spiller uten spiss så de mangler nå møter de
Etter køppen så møter du Koffa neste kamp. Mm. Da blir det spennende å se hva Gods kan være topp med. Ja. Det en kamp de også skal ta tre poeng i. Eller de må i hvert fall, helt ærlig, jeg synes ikke, altså det, kanskje det ikke sånn starte, det er. Men... det er viktig å starte bra, men for Gods sin del, så føler jeg at de er nødt til å, de er nødt til å skape litt mer, altså komme ja. Til litt sjanser, og sånn som i dag også da. Det er, Rosen, det er Rosenborg som styrer sjappa, og styrer spillet, og styrer liksom... I hvert fall store deler av kampen, ja. Ja, og Rosenborg er liksom... Altså, Rosenborg er... De har noen profiler, men de er... Ja, men de er, altså, de er misfornøyd med å tape i dag, og Godse er fornøyd med tre poeng. Ja. Men jeg tror ikke Godse er fornøyd med kampen. Måten de vinner kampen på. Nei, for det er... Det er, altså, hadde Rosenborg hatt Ole Sæter i 90 minutter i dag, så tror jeg faktisk det hadde sett annerledes ut. Jeg ser Ole Sæter, han vipper noen baller inn i boksen, som hvis han hadde hatt en spiss som han Ole Sæter. Han har synssyk fot. Sæter, ja, tror dere kanskje at Rosenborg blir litt sånn Martin Ødegaard og Godse opplegg, at de skal bruke Nypan og melke Nei, men du ser jo varien. Nypan, han har jo ferdigheter. Nypan er mer enn god nok. Nypan ryker på mitt fansitlag, for å si det sånn. Nelson, når han kommer inn for Rosenborg, hva han leverer, dribler ned på siden, og gjennom så trangt på 16 meter. Det er det jeg sier, han, det kan han gjøre, men det er for sjeldent. Det er ikke nok. Nelson? Ja. Ja, men greier... Gi han tid, da. Ja, men hei, dere snakker, om, dere snakker om Nypan. Nypan spiller i en posisjon som ikke er hans. Ja, han, Nypan, han spiller ikke spiss. Han spiller et sted nå fordi... De mangler spiss. Nypan ryker hos Nypan, meg. Nypan er egentlig midtbanespiller. Ja, men han, Nypan ryker hos meg. Og en ting til... Det er en mann som dro hjem til Trondheim med kun kølla i hånda. Ikke noe mobil i hånda, den andre hånda denne gangen. Nei, kun kølla i hånda. Bandasjert hånd da. Ja, han, hjem med bandasjert hånd. Og sikkert kølla også etter at han sliten ut sist. Det... Fordi det ble ikke noe mål denne gangen. Nei, det ble faktisk mål imot når han kom inn. Ja. Men helt ærlig, det... jeg tror faktisk Rosenborg går fra Drammen og er egentlig fornøyd med kampen. Ja, det er de. Altså, det sa jo de også. Vi skaper mye. Det er vi som styrer tempo i kampen. Ja. Det er vi som angriper. Det er vi, altså, dette er en bortematch. Og det har aldri vært lett. Eller kanskje de siste årene. Det skal ikke være lett å komme på Marienlyst. For oss som er drammensere. Kanskje det er tilbake nå. At det er der igjen. At nå er det skummelt å komme på Marienlyst. Ja, men før så var det litt mer sånn, hei, når vi skal på Marienlyst, så har vi nok med å forsvare oss. Mhm. Motstanderen tenkte det da, mens nå er det sånn, nå går det i dag da, så er det er Rosenborg som har ballen, og det er Rosenborg som angriper, det er Rosenborg som skaper sjanser, og jeg mener, det er min mening da, jeg tror Rosenborg hadde skårt hvis de hadde hatt Ole Sæter i 90 minutter i dag. Ja. Men ser man et annet godselag nå, i forhold til Moldekamp sist, i forhold til, eller er det bare at Molde satt sjansen sine? Det blir noe annet, fordi... Ja, men Molde satt sjansen sine da. Jeg tror Rosenborg hadde sjanser her også. Godse sliter alltid oppe i Molde, men helt ærlig. Det gjør de fleste lag. De møter et mye dårligere fotballlag. Altså Rosenborg og Molde, det er nesten... Det kan ikke sammenlignes. Ja, det er nesten divisjonsforskjell, altså, sånn som ting er nå. Det er... Molde er... ja, det er jo... Det er sjokktilstand, altså. Ja. Det er jo... Det er som med Bodø, det er jo... Et Conference League, Europa League lag, og kan hevde seg ut til Europa. Ja. Og det kan ikke Rosenborg for øyeblikket når de ikke kan hevde seg, de skårer ikke på Marilesing. Nei. Uten spiss. Nei, for det er liksom, en ting er å tape kamper, da. Men når du ikke skårer mål, så er det... Men det er kanskje noe på gang i Rosenborg hvis de holder Ole Sæter frisk. Ja, men det er kjipt å liksom... Legge alt på en spiller da. Ja, ja. Det er liksom... Det er tungt. Det er synd da hvis Rosenborg har kommet dit nå at hei. For at vi skal få ballen i mål så trenger vi Ole Sæter på banen. Og forrige kamp, det var ikke sånn at... det var ikke sånn at han fikk den servert. Nei. Fyren gjorde dette her på egen hånd altså. Det var tenkt nesten faktisk. Det var når han skjøyt så tenkte du... Går det bra med han eller hvorfor skyter du herfra liksom? Du... Men det er det de har, da. Ja. La oss ta for oss siste kampen, da. Her er det to supporterklubber som har nok av fans. Brann møter Fredrikstad. Og der, Kini, så er det Molde som skårer to mål for Fredrikstad. Det ser jo litt merkelig ut at Molde har vært der og skårt.
Ja, de burde i hvert fall klare å putte på begge navnene hans da, sånn at du får Stray i Molde, sånn at det ser litt riktig ut her. Men det der er faktisk en her tror jeg. Er ikke det sjokk? Jo, jeg skulle si at her tror jeg du kunne fått gode penger på oddsen hvis du hadde lagt penger på Fredrikstad seier, uten at jeg sjekket det på forhånd. Men, men vi sa jo sist 5 i odds på Fredrikstad. I hvert fall. Men vi sa jo sist, Kini, at Fredrikstad leverte til godkjent mot Bodø. Ja, langt over godkjent. Langt over godkjent. Ja, ja. Du så at det var et lag å regne med. Og hva går opp til Bergen og spiller en av de tøffeste bortekampene i, altså på gress. Det mye fans, det mye trøkk. Og så går de opp der, og så kriger de seg til disse 3 poeng. Ja. Ja, ja. Og viser at de faktisk har noe å stille opp med. Ja, ja, ja. Om de har noe å stille opp med. Ja. Dette liksom, jeg tenkte at hei, dette ser ikke ut som topp mot bunn. Nei, nei. Når jeg så på kampen mellom Brann og Fredrikstad, jeg tenkte, nei, Fredrikstad er, men det der er faktisk, det er min mening da. Men jeg mener at, sånn som Fredrikstad da, det som gjør at de kan gjøre det de gjør, de spiller med 2 spisser, som binder, altså de binder opp så mye da. Det er bare sånn, hvis ballen detter litt sånn i 50-50-dueller, så er de der og... Altid er jeg plager brandstopperne. Og han, han treneren var iskall, ass. Så dere han, når han ledet 2-0? Nei. Han satt rolig og liksom, han var ikke glad av ingenting, skjønner du? Han bare satt sånn her. Helt iskall? Da, ja, jeg tenkte, hei, nå er det liksom, det nærmer seg slutt nå. Du fikk 2-0 på slutten av kampen, liksom. Men han var bare helt sånn, nei, han tok ikke av i det hele tatt. Altså. De har, det noen er, trenere hadde trenere hadde begynt å ta litt, litt tidligere, eller begynt å smile litt, hvertfall. Men Fredrikstad har jo en klar plan på hvordan de skal møte, hvordan de skal spille, når de møter disse antatt topplagene. Mm. Og det er ditt, de tar så å si nesten ingen risiko. Setter opp langt. Ja. Aga og Traoré som kriger til seg baller. Alle frispark skal brukes tid på. Innkast. Lange innkast. Men jeg forstår det. Ja, 100%. Altså, selvfølgelig som skal de... Som et nyopprykket lag, og du møter et av topplagene. Ja, ja, ja. Men så det jeg tenker med Fredrikstad, som blir egentlig litt kult å se på, er når Fredrikstad skal møte litt... litt dårligere lag hvor om kampen, de tar kontroll når kampen åpner seg opp litt, da. Men de ligger jo, de er jo bunnsolide når de ligger i ramma der, og de var bunnsolide mot Bodø også, så de er bra bakover der, altså. Men jeg vet ikke hvor mange ganger Sørlokk lå ned i dag etter å ha blokkert ballen og vært i taklinger, og jeg vet ikke, han fikk så mye medisinsk hjelp at Men det er også sikkert litt sånn som vi snakket om i Viking-Bodø-kampen. En litt sånn blanding av at, hei, nå trenger vi stykker opp kampen litt og gir folk en liten pause. Aukland fikk jo gult kort tidlig for å bruke lang tid på innkast, som vi nevnte i sted. Ja, men det er faktisk så kunne, helt i starten av kampen, så tror jeg han, Oscar Aga, fikk en sjanse også. Og jeg tenker sånn, hei, han fikk det samme mot Glimt, altså. Og som spiss. De må, touchet der må sitte. Den. Du må... Men kan Rosenborg hente tilbake han fra lån? Hvis han fortsetter å levere, de trenger han? Det kommer det sånn, an på om de har det, om det er en... Ja, fordi det er noe du må putte inn i klausulen. Du kan ikke bare... Det er ikke alle standard i Norge. At alle da skal det være skikkelig krise, tror jeg. Det må jo være tidens skandale å låne ut en spiss og hvis, til et nyopprykket lag, og... Ja. Hvis Fredrikstad kommer over Rosenborg på tabellen, det må være den største krisen i Rosenborg gjennom tidene, fordi de kastet ut Morten Bjørlo for at han ikke var bra nok, og ikke, de mente at han ikke fortjente å være i troppen. Og så sender de Aga på lån, fordi de mener at han ikke er bra nok. Rosenborg, det er ikke spissen Rosenborg trenger, vi skal ha mer kvalitet. Og hvis de to gutta her, de er viktige spillere i det Fredrikstad-laget her. Hvis de gutta her kommer over Rosenborg på tabellen, det bare viser liksom... Det viser også noen som er gærent i Rosenborg, da. Ja. Tenk deg
Litt sånn som i dag også. Jeg tror faktisk mellom Gods og Rosenborg. Jeg tror, vet du hvem som virkelig elsket den kampen der? Nei. Jeg spent. Hæ? Det Valsvik. Valsvik, ja. Ja, ja. Tenk deg han blitt bæsjet på Rosenborg i, ja. I to år. Altså, han kommer til å huske det de neste fire årene han skal spille mot Rosenborg. Ja, ja. Og det tror jeg han gjorde i fjor. Da snakker du dårlig behandling da. Når du i Rosenborg og de fryser deg ut og sender deg på lån og i tillegg nekter deg pengene dine. Ja. Det liksom, du snakker om at han kameraten din i Kristiansund fikk noe blomster og avsked. Valsvik ble kjørt i Rosenborg. Ja, han ble kjørt, ja. Det som er ja, men Rosenborg kjent for å ikke ta med folk på treningslære og sånn også. Så skjønner du? Det bare... Gi faen. Men da, du må prestere hvis du skal gjøre det der. De må være, da altså må du være på Bodø-Glimt-nivå. Du skal aldri gjøre det der. Nei, men, hvis du skal... Altså, du kan ikke levere det du leverer. Nei, de er jo... Altså, jeg håper å si... Altså, så enkelt som at de her slemme. Hadde det skjedd i ja, men, arbeidslivet, så hadde du jo... Det skjer i arbeidslivet. Det her er arbeidslivet, liksom, skjønner du? Det her er arbeidslivet. De er slemme. De er slemme mot mennesker. Og så du vet, det er sånn ting som folk husker. Ja, ja. Det er, sånn, det her sånn Kristiansund og Rosenborg-greier, eller? Jeg vet ikke hvordan det i Kristiansund, men liksom... Har du ikke hørt om svinneren i Kristiansund? Jo, men det er sånn spillelogistikk og sånn, det forstår jeg. Men vet du hva? Når du har valgt å signere en spiller, og liksom, når det så mange saker, jeg håper alle som har blitt behandlet dårlig i Rosenborg, det er garantert flere enn sånn som Valsvik og Bjørlo og... Det er et helt lag, det er det du prøver å si. Ja, lett. Og det er sånn, vet du hva? Det koster deg veldig lite. Og behandle mennesker liksom på en ok måte. Med respekt, ja. Ja, og det er bare, det er sånn, ja, ok, det er en tøff bransje, men hei. Til og med Svein Malen fikk vikariat for Rosenborg. Skjønn. Og han skjelte ut ungen til, eller han danske treneren til... Til Hamkam. Ja. Når han sa, det er ikke noe barnehage her. Og Hamkam-treneren sa all kjeften inn, eller hva han sa at han, ja. På direkten. Ja. Og så fikk han tyn. Men det var Svein Malen som var fitta. Ja. Han fikk sånn Rosenborg-nykker med en gang. Ja, ja. Men vet du hva? Det er sykt at du faktisk kan behandle andre spillere. Altså, du er en profesjonell klubb. Mm. Vet du hva? Det er du som har valgt å signere spilleren. Og noen ganger, ok, det går ikke veien. Nei, bare shake hands og si ok, liksom lykke til videre. Ja. De her, de går helt feil vei, altså. Det er ingen som liksom... De får ikke noe respekt av folk når de leser der. Nei, og så skal du videre da. Og så skal du vet, spillere prater jo sammen. Ja, 100%. Plutselig noen spør, du, hei, jeg vurderer å spille for den klubben her. Alle vet at Rosenborg en stor klubb. Ja. Nei, helt ærlig, jeg hadde aldri dratt dit, fordi de behandler deg dritt. Hvis du går dårlig, ja, så blir de behandler deg dritt dårlig. Og så kan jeg se for meg, hvis du havner i en annen klubb. Altså, om du havner i, ja, si i Molde nå da. Hvor Berisha ikke har fått ut det han skal og koster det han koster. Jeg er sikker på at han fortsatt kan si at hei, jeg blir behandlet ok. Ja, han blir behandlet med respekt. Ja. Det er annerledes der da. Det er ikke så mange mennesker som bor der. Du vet at du kan ikke være fitte mot noen der, for du vet at du møter dem på butikken uansett. Det er litt klart. Nei, jeg snakker om folk i klubben. Ja, men du møter dem på butikken uansett. Du møter dem hver dag på jobb. Det er folk som blir fryst ut fra klubben sin. Ja, det er helt sykt. Det skjer i alle fotballklubber. Ja, men det skjer i alle fotballklubber. Til og med... Og det er sånn... Noen, jeg er helt enig med Kenny. Ja, men noen ganger... Det er klink. Det er klink. Ja, det er faktisk klink. Men noen ganger når du blir fryst ut, det er sånn... Du blir fryst ut i noen kamper. Og det er sånn... Det går bra. Men noen ganger du merker at du begynner å bli fryst ut fra hele klubben. Ja. Det er sånn... Du møter daglige lederen som ikke hilser på deg, og det er sånn, hei, hvor barnslig, langt skal vi ta det her, liksom? Hvor langt skal du gå, liksom? Og det er garantert, Valsvik kom i en sånn situasjon i Rosenborg, og ja, Morten Bjørlo som ikke ble tatt ut til treningslær, for de har ikke råd til det. Og så tar de med seg skadet spillere, og damefotballen går mange millioner minus. Og så sier du til Bjørlo, hei, du skal redde Rosenborg nå. Vi takker med deg. De 14 000 kronene det hadde kostet å ta med deg på treningsreise, de må vi spare. Som NFF dekker. Ja, men vi skal fortsatt servere sushi oppe i vippen her.
Ja. Sushi buffet. Men det er det som er kult da med Fredrikstad. Det er et de har satt sammen et lag som har hentet veldig mange spillere fra veldig mange forskjellige klubber nå. Og de har liksom da, ja, Bjørlo, Aga, Mai Traoré, Kvile. Men det er mange der som var med å rykke opp i fjor også. Ja. Som jeg tror også bidrar til en litt mer sånn god, altså bra stemning i både byen og i gruppa. På at det er mange der som viser at de kan ta det steget opp og være med å bidra i Eliteserien. Ja. Brann får besøk av Viking. Eller Brann spiller mot Viking neste kamp. Kommer et skjerpet Brann og møter og spiller mot Viking da? Eller kan det hva som helst skje der også? Nei, det er bingo-kamp. Det er det, altså, selv om du ja. Tror ikke at de tenker hva faen skjedde da? Jeg tror det passer Brann bedre å møte. Litt bedre ja. Å møte, men jo, jeg tror det. Men det som at Fredrikstad ligger så... Altså de, ja, men de er gode på, de er gode ja, på det også. De ligger så dypt, og de ligger så kompakt og forsvarer seg så bra. Og mot et lag som da som skal stykke opp kampen og bruke lang tid på alt av situasjoner, så passer det faktisk Brann å møte et vikinglag som vi angriper med. Ja, og står høyt, og ja. Du har Bård Finne som løper i bak. Altså det er mye løp, og det blir... Ser som det blir litt mer om mål da. Men ja. Hei. Stray Molde skårer to mål på Brann stadion. Det er sterkt også da. Ja. Det er... Kanskje man faktisk må være så ærlig og si at han må inn på fancy. Det var det jeg skulle si. Eller kanskje man må fylle på noe med FFK absolutt. Bakover. For ja. Sånn som de har sett ut nå. De har sett ut som et fjell altså. Ja, det er det. Det har det faktisk. Kan vi få klink med link, eller? Ja, hva er ukas klink med link? Klink med link, la oss få det på. Det som er klink med link i dag, som er negativt, det er den straffa Odd-midstopperen lager. Mietinen. Jeg vet ikke hvordan man... La oss kalle han Tony, ja, for det er mye lettere. Han heter jo Mittens. Hva faen? Er ikke det han heter? Mittens? Mietens? Nei, det går ikke an å uttale det navnet. Han heter jo Tony, ja. Det var det. Visste du det? Tror dere at jeg fant på Tony? Nei. Tony er liksom fint navn. Ja, men helt ærlig. Hvorfor lager du straffe når du leder 0-1 borte mot... mot Sarpsborg og du er et antatt bunnlag eller et lag som skal slite ja. Han holdt på å rote bort 3 poeng eller, ja. Så han holdt på å gi bort 3 poeng ja, rett og slett holdt på å gi bort tre poeng som du sier det for meg er det helt katastrofalt den andre tingen som er klink og så er jeg jævlig fornøyd over ja. Det er at Fredrikstad viser seg som et fjell på i Eliteserien. At de faktisk kan dra til Bergen og ta 3 poeng. Ja. Det er ikke mange lag som kan si at de kommer til å gjøre, eller? Og fortjent også. Ja, og fortjent. Ja, ja. Ikke noe sånn der, nei, dette her de var... De to spissene til Fredrikstad i dag. Ja. To av rundens... Ja, selv om det er ingen av de som skårer. Ja. Så mye de jobber på topp. Ja. Og det håper jeg dere alle sammen er enige. Det er faktisk... Jeg lurer på hva oddsen var på Fredrikstad i dag. Det er noen som vet hva oddsen var på Fredrikstad, eller? Det... Noen spiller som skiller seg ut fra start. Start? Nei, start har helt andre problemer. Han mener fra start fra Eliteserien. Ja. Men la oss si til de som lytter nå, da, at vi er live på TikTok nå, så du får litt spørsmål faktisk direkte. Ja, så det er bare til å fyre opp. Hvor har de Norges beste kebab? Ok, det er ferdig. Ikke noe... Ikke bry deg. Jeg skal si hvor du aldri skal kjøpe... Ja, jeg skal si hvor du aldri skal kjøpe kebab. Du skal aldri kjøpe Snappis fra... Nei, kebab fra Snappis på Bragernes. Snappis Bragernes. I Drammen. I Drammen. Der kjøpte vi... 8-20 odds. På? På Fredrikstad. Det er sykt. Det er sykt. Det er, wow. Det er ikke, altså, det er sykt å tenke på nå i ettertid. Det er sykt å tenke på at noen hadde 8, det går ikke an å ha 8-20 odds på et lag i Eliteserien. Det går ikke an, faktisk. Det går ikke an. Det pleier sjeldent å være det. Ja, jeg tror ikke jeg på det. Jeg husker en gang når jeg tror det var City møtte Norwich. Da hadde Norwich 14 odds. Jeg tror faktisk Norwich vant den kampen 2-1. Det er fortsatt helt sykt. Ja.
Men, ja, det er helt sykt faktisk. Da har vi klinkt med Link. Den er ferdig. Vi kjører fortsatt fancy, både Premier League og Elitserien. Snart er Premier League ferdig. Det er en spør om å være med i samtalen her. Ja, det skjer ikke. Det, bare la den være. Vi tar det der etterpå. Da er det podcast for alle penger her. Der Premier League er snart ferdig. Det er 7 kamper igjen, er det ikke det? Jo. Og da er det en som vinner gavekort på XXL på 1000 kroner. Mm. XXL er ikke konkurs. Det ser ut som gavekortet blir gitt i levende livet til en person. Hvis du ikke liker XXL, så skal jeg vipse deg 1000 kroner i stedet. Så fair skal jeg være. Nei. Jo. Nei. Jo. Du må ha litt spenning også da. Det er litt morsomt hvis vi har... Nå har vi gjort en avtale om at vi lodder ut, eller vi deler ut XXL-gavekort på 1000 kroner. Hvis, og XXL har fortsatt ikke kontaktet oss og skal gi oss det gavekortet. Ja. Det er men, dårlig. Men hvis XXL går konkurs før det, da er det fair at... Sorry. Da får du en lapp der det står XXL-gavekort på 1000 kroner. Ja, det er greit faktisk. Men Elitserien Fantasy, der har vi noen syke premier. Vi har fullt tracksuit og... Drakt fra lyd, så den liker vi skal stjæle. Det er kanskje størrelse medium eller small. Hvem vet, det kommer an på hvem man får stjælt fra. Ja. Og kanskje litt forskjellig også. Kanskje han får litt forskjellig størrelse. Kanskje borte sokk og en hjemmedrakt. Det hadde vært litt kult da. Litt kanskje merkelig. En shorts og... Ja, noen slitte sko og... Men vi har Amal Pellegrini sin fotballdrakt. Kan du ta med en lue til meg, eller? Jeg kan ta med en lue, faktisk. Ja. Er det noen flere som skal ha lue, eller? Jeg kan ta en lue, altså. Ja, jeg tar en lue, for jeg har skal ha lue selv. Dere har jo klagt veldig mye på lua, eller luene mine, da. Ja. Men vi har Amal-drakt også. Mm. Vi skulle fått noen andre fotballdrakter også i løpet av sesongen. Vi har ikke gitt å spørre noen enda, men hvis noen som er i en klubb eller spiller fotball, sleng over med drakta. Gjerrige jævler. Hei, hei. Også... Og ikke bare det. I dag så skulle vi lodde ut en selektball, som vi skal gjøre i tilfeldige runder. Og det var denne runden. Mm. Og jeg har gått kjapt gjennom. Alle poengene er ikke bonusen, så den er ikke i gang, tror jeg. Men det er en setter Edball 2024 for en syk jævel. 93 poeng. Jeg tror det er du som vinner. Edball? Edball. Edvard Melhus. Men ryker premien på dårlig navn, eller? Nei. Ok. Det er han for god. Men wow. Du må si navnet på engelsk, vet du, Kine. Så gå inn på Fantasy og sjekk Fantasy Elitserien. Link er i Linktree-lenken vår på Instagram. Hvilken plass er vi på? Du er langt nede. Nei, men vi, jeg sier vi. Jeg er på en rolig 38. plass. Hold meg på første side. Jeg er fornøyd med deg. Det er ikke dårlig. Dere andre, derimot, det vet jeg ikke. Ja, men du må se hvor vi andre er. Jeg har ikke tid. Vi takker for at du lytter. Jeg føler vi har gjort alt vi skal gjøre. Ja, og så gjerne send inn spørsmål eller spørsmål. Ting du lurer på. Eller hvis du vet om en gjest du vil at vi skal ha med, inviter han hit. Inviter han hit? Og be han komme på. Ja, det er bedre det. Det er sånn, ja. Vi bruker mellomann. Ja, at han skal ikke bare dukke opp. Nei, det kan han også. Det er ikke alltid vi er her, så er jævlig kjipt hvis du sitter her en dag vi ikke er her. Men takk for nå. Takk for at du lytter. Og gå inn på Patreon. Det er en jævlig kul episode her. Kenny? Avslutt. Nei, i dag har jeg bare lært at du skal være ydmyk, og det handler ikke bare om å ha... I dag så har jeg faktisk lært at, vet du hva, det handler ikke om bare å ha det beste utstyret. Det er folk som kan gruse deg uten sko. Ok, det har du ikke skjønt når Brasil vinner VM. Det er folk som ikke har hatt sko på beina før de er 16-17 år, og de vinner VM. Ja, men det er noe litt annet når du får det i trynet selv da. Ha det bra.